Hei sann, folkens. Velkommen til en ny episode med Minecraft med Tekian. I dag tenkte jeg vi skulle bygge litt trapper. Oi, det var feil tast. Vi skal oppover. Vi kjører samme stil som vi har gjort der. Nå var jo den øverst, men det var for å få lys nede. Her holder det der. Tenkte vi skulle kjøre diorite, eller polert diorite, den veien, for å få... Det må bli der også, faktisk. Vi vil ikke at det... Quartz er jo tak. Du ser jo ikke taket når du går... Når du går opp trappa. Eller, du ser taket bak og foran deg, men ikke på siden. Nei. Nei. Det er feil. Hvordan har vi gjort det her, da? Og vi har en sånn. Vi skal jo ikke se gulvet heller, så det blir sånn. Og blir det ikke noe sånn, da? Se under der, og jeg hater mellom dem. Nå ble jeg litt usikker på hva jeg egentlig har tenkt. Jeg ønsker at dette skal være likt hele veien. Det vil si, det skal være likt her som det er nedover, eller ikke likt, men det skal være samme stil. Det vil jo kanskje si at den glassveggen egentlig... Hvordan har det vært? At glassveggen egentlig er... Vi tar den nå. Tok jeg ikke noe glass? Jo, det gjorde jeg. Det jeg tenker på er at vi gjør sånn. Du kan stå der. Kan ikke du? Behøver egentlig ikke du å være her heller? Dere skulle være der. Og så... Sånn. Og at dette... Egentlig fortsetter oppover. Eller blir det for dumt at vi ser under trappa? Ser vi under trappa her da? Nei. Det er derfor jeg har gjort det, vet du. Vi skal ikke se under trappa. Vi skal liksom ikke se den biten der. Men da har jeg et problem uansett, for det gjør vi jo... Vi gjør jo ikke det. Hvis jeg bare skjuler under skia med stein. At vi gjør... Sånn. Ja, de her må jeg leve med. For litt fjerner den, så blir det åpent i taket. Sånn. Tror vi var hit. Her kan vi jo egentlig ha glass. Eller dere også. Det gjør ikke noe at vi ser ned trappa. Det er jo bare at vi ikke skulle se undersida. Sånn. Nå kommer jeg ikke opp lenger. Vi får sette ned en slab her. Sånn. Og så. Da kan egentlig det glasset fortsette oppover. Så ikke gjøre for mye av det der. Fordi... Ja, på de andre så har vi satt hvit stein hele veien sånn. Så det ikke er glass vi ser. Yes, det er greit nok det nede.
Men her så tror jeg ikke det gjør noe at det er glass, altså. At greit nok med disse. Er den sånn? Den er ikke sånn. Feil. Sånn. Tror jeg blir bra. Gjør vi likt på denne siden som vi har gjort der. Si at det skal være sånn. Og sånn, og så har vi laget en ramme rundt her. Hva er dette? Oh, jo, jo, det er denne. Blir litt rart, gjør det det? Vi... Nei. Dette her vil jo ikke vises når vi får på ull, eller sånn. Så vil jo ikke det vises. Jeg ser det jo når du står under, men ikke når du står over. Så det går. Sånn, og så er det... Den er en lenger ned, vet du. Men det kan vi jo ikke gjøre her, fordi det er jo ikke noe trapp ned. Men at det blir glass videre her, det må vi ta. Fjerner ulla vi. Nå slipper vi å drive. Sånn, og så skal det jo være glass hele veien opp. Vi skal jo snike inn en glowstone et eller annet sted. Nesten bli på toppen. Hadde jo vært ganske kult, men det blir så flashy å få det midt i fleisen. Kikk om vi hadde resten av netherracken, som vi skal bruke til trapper. Det har vært greit å... Ja, det kan man si. 40 av de. Burde jo holde, vi bruker... Det er 7 opp. Her, ganger 2, 14, ganger 2, 28, så det er jo ikke mer enn et par etasjer til dette her. Den bør vi ikke, vi er trygge her inne. Sånn og sånn. Der er vi oppe. Det skal jo være 5 her også, det har vi gjort her. Sånn. Sånn sa han, og så var han ikke halvferdig. Det blir ikke. Måtte jeg nys her. Hvor skal vi ha glasset? Nei, glasset sier jeg glowstone. Har det jo vært greit at den lyste begge veier? Hva med der? Ja. Det stikker litt innenfor på de andre også. Så det gjør jo ikke noe det. Tre, fire, fem ned til taket. Du. Jo, den var høy nok. Sånn. Men disse skal jo fortsette opp, de. Så det skal jo en sånn over her og over der. Opp sånn. Bortsett fra at vi... Vi skal jo ikke ha det, vi skal jo ha... Diorite. Sånn. Foran hver. En til. Nesten usikker på om det er riktig å ha disse her, altså. Det får vi heller finne ut av etterpå. Og der var vi tom for glass. Jeg følte det ble mye av det der, altså, om vi skulle ha kjørt... Ja, nå ser vi jo plutselig baksiden.
Det blir jeg må bestemme. Det blir ikke bra. Jeg må ha mer skulle ha mer. Alle, da gjorde jeg glasset mitt da. Der var det. Tar en stack. Og hvit er jo enkleste i verden. Det er synd at det er sånn forskjell på hvit og rødt. Sånn. Det er jo, når man har en skeleton spawner, så er jo ikke akkurat bone det er vanskelig å få tak i. Noe, men det er jo ikke det at det er vanskelig å få tak i røde blomster. Det er bare kjedelig. Jeg vil si at vi må dekke mellomrommet her med diorite. På den siden i hvert fall. Eller på den siden på, vi kan se. En sånn en. Har vi noe lys her? Baksiden her blir jo ikke sånn. Der er jo opp til 5. Så taket er jo egentlig her. Så det skal jo hvit stein under, men jeg, skal vi se. Polished, polished. Ups. Ikke så mye glass enda, at det, og så setter jeg den tilbake igjen. Det er imulig. Der. Hvordan så det ut? Det så egentlig greier ut, og hvis vi da kjører ta bort to rader der, så får jeg ikke til å sett noe her. Vi skal ha en sånn der. Vi skal skille etasjen. Det vil si at du også må bort. Ja. Filleren. Det var det var med feil hakke. Nei. Vi skal jo se ned. Ja, det gjør vi, fordi dette er jo, når vi setter ull, så er jo dette her gulvet faktisk. Jeg blir så forvirret av det. Dette er jo faktisk etasjen. Det vil si at de her må også bort, fordi de har utsikt til ull. Sånn. Da tror jeg at jeg er sånn delvis enig med meg selv. Da må vi gjøre det samme her. Du skal jo da ikke vise trappa. Du skal ha noe mer. Sånn. Hvor var vi? Vi var der. Hva? Den var på feil plass, for den skulle være en lenger ned. Blir det riktig? Nå begynner jeg å tvile på meg selv her, altså. Der, ja, det blir riktig. Og så oppover. Der og der. Sånn. Da blir den litt mer riktig også. I form av, men da var vi her. Her nede skal vi se. Vi må prøve å få dette her riktig til å bli sånn. Sånn. Og så kan vi ta glass opp og være av de. Det ble riktig. Hvordan har vi gjort det her da? Det var riktig da. Jøsse navn. Dette. Det er ikke noe vits her å ha utsikt til den andre trappa her. Vi
vi ser jo ingenting. Det er jo greit nok når vi kommer ned sånn her, at vi kommer ned her, og så ser vi. Men det er jo der, det vil si at alt imellom her, kan vi ta og dekke med riktig hakke. Sånn. Der. Den. Vi får ta riktig høyde etter hvert. Det må bli sånn, fordi at ellers så ser vi jo under trappa, det vil vi jo ikke. Og det blir jo litt sånn som her. At det er jo trappa ned, ser vi. Trappa ned skal ha glass bak seg. Det vil jo si at den trappa her, dette er jo gulvet. Sånn. Litt usikker, det må jo være en gang her rundt. Som dere ser så begynner det jo allerede her, og ikke akkurat er så veldig mange rom. Men når jeg snakker om rom, så er jo det at dette er jo et hotell. Det skal jo være, for å være noe sånn leilighetshotell da, at det heller er leiligheter her. Det var den. Den er egentlig for lang. Det skal ikke være ull her. Ull. Der. Og så skal det være ull. Der. Hvor mange? 1, 4. Hvor mange har vi her? Og der tok jeg meg selv i en feil også. Det skulle være 2 bakover. Og 5 bortover. Bort med litt stein. Sånn. Jeg får håpe det ikke blir for kjedelig med byggeepisoder. Jeg synes det kanskje er litt overleit også å få litt innspill på hva man gjør. Ser dette greit ut? Ser det ikke greit ut? Burde jeg gjøre noe annerledes? Så er det noen slike ting, så er det jo bare å skrike ut i kommentarfeltet. Og det var min telefon igjen. Hva jeg skulle si nå, ble jeg satt ut av den telefonen. Den skulle jeg helt klart skru da. Jeg synes det er litt det blir litt kjedelig å bygge veldig, veldig, veldig mye. Og så på en måte så kommer det forslag på ting jeg kunne gjort annerledes. Hvis man tenker på utsida, så har jo jeg bygd opp i 16 høyder før jeg kommer tilbake og ser hva jeg har skapt. Det er klart det er veldig kjedelig å se på at jeg bygger de 16. Det skjønner jeg, så det tror jeg ikke jeg kommer til å endre noe på. Det jeg derimot kanskje kommer til å gjøre noe med, eller ikke gjøre noe med, men endre litt på, det er jo nettopp sånn som det jeg gjør nå. At jeg gjør pirk, vi kaller det, pirkarbeid på kamera. Jeg synes det er litt overleit. Da går det an til å få kommentarer på hva folk synes. Ser det forferdelig ut? Ser det bra ut? Tips til hvordan jeg kan gjøre det annerledes. Sitter det med denne viten, så skrik ut. Det setter jeg veldig pris på. Flere hoder tenker bedre enn ett, så det er bare positivt med konstruktiv feedback. Det setter jeg pris på.
Hvor var vi? Jo. Polished. Vi skal ha en sånn. Det skal være... Ja, det får være nok. Og så skal vi ha glass. Sånn. Det jeg skal gjøre nå... Og jeg vil rekorde en evighet igjen. Det her tida går så utrolig fort når du sitter med dette her. I hvert fall dette er pirke. Det er vips, så har du sittet i 4 timer og spilt. Det er ikke det at det er gærent, men kan du ikke gi ut 4 timers episoder? Jeg tar og graver ut. Jeg skal dekke hele etasjen med clay i en eller annen format. Kanskje den. Eller kanskje bare... Hva gjør du her da? Skal vi se. Var det ikke skift da? Husk. Gjør sånn, da kommer det ikke hint. Forsvinner ned i tunnelene her og lager krøll for alle som ønsker å kjøre tog. Ikke sand. Jeg har vel ikke nok av de. Clay. Jeg lurer på om jeg bare rett og slett skal bruke clay. Og så ta clay på alle gulvene. Bare som en sånn primer. Eller det vil si, jeg bruker den fargen for å bare dekke gulvet. Jeg kunne også brukt... Hvis jeg skal sette en sånn, så kommer ikke du ned. Jeg kunne jo også brukt cobble. Men clay er så mye kjappere å fjerne enn en cobble. Hvis dere ser her. Ups. Ikke. Sånn. Det var jo ikke det jeg skulle. Det var jo hardened clay. Det kunne vært moro. Det kunne vært litt moro. Jeg vil se, det vil si at vi må fyre opp maskineriet her borte. Og lage litt mer... Oi, der hadde vi glass. Vi hadde mer glass. Der. Har juksa litt, se. Kjørte en... juksa litt i grannet her. Clay. Og clay. Sånn, da skal jeg gjøre det, og så skal jeg legge gulv i 2 etasjer. Det er møkk kjedelig. Skal ha taket i 1, 2, 3, 4. Ja, kanskje jeg bare skal ta de 4? Det er jo ikke lavt det. Det er jo litt høyt med 5. Det er jo litt mer sånn en 3 stort, sånn som det er her. Kanskje vært rart med en gang, en smal gang som dette med 5. Hvor mye er det da? 1, 2, 3, 4. Det blir 4 i høyden. Legg i gulv, grav ut 2 etasjer med 4 i høyden, og så ses vi i neste episode. Ha det bra!